Nå har vi fått ganske mange foredrag og innlegg med forskjellige temaer i dag. Det har vært et spenn helt ifra det helt praktiske til skikkelig seriøs forskning. I morgen har vi en konferansedag med dialog i gruppe og mulighet til å engasjere seg i utvalgte temaer. Det skal handle om test- og treningsfasiliteter, beslutningsstøtteverktøy, bioremediering, læreplan for akutt forurensning og støtte til beredskapsplan i fremste linje. Her har du virkelig muligheten til å komme med forslag og ideer som tas med videre i de ulike prosjektene. Men før vi bygger videre på det vi har hørt i dag, Ingvild, du har samlet noen av bidragsyterne for å oppsummere dagens inntrykk. Ja, det stemmer det. Vi tenkte at det var greit å få inn fire av representantene fra Statlig samarbeidsforum nå på slutten. Så hvis de kan lastes inn på linjen, er det flott. Mens dere kommer inn i bildet, så kan jeg bare få takke dere for at dere har bidratt til dagens program. Og kanskje spesielt at dere har turt da å satse på en litt annerledes digital konferanse, sånn at det skulle være litt ekstra for deltakerne der hjemme da. Så her ser jeg har fått inn alle sammen. Og jeg kan jo begynne med deg, Rune Pedersen. Du jobber for Vår Energi og har sittet i programkomiteen og representert operatørene. Hva er det som har vært viktig for dere i programutviklingen? Først og fremst, takk for å få koblet på. Er det lyd? Det er lyd. Det er lyd, veldig bra. Jo, det som har vært viktig for oss, det har jo vært å sikre at det er en tydelig sammenheng mellom konferansen og ikke minst den strategien som er lagt for Statlig samarbeidsforum, som har en femårsperiode nå, som vi også har klare ambisjoner om hvor vi skal være i 2028. Og denne synes jeg danner et godt utgangspunkt for nye fellesprosjekter som vi kan ta i regi av Statlig samarbeidsforum. Ja, denne strategien som er nevnt noen ganger i dag, kan du gi oss noen eksempler på hvordan presentasjoner vi har hørt som kan passe inn under den, for å forklare til deltakerne som ikke har den helt fremst i pannebrasken? Ja, da kan jeg eksempelvis nevne det vi har fått kunnskap om i forhold til sjøfuglenes utbredelse gjennom året, og dette med håndtering av oljeskade av fugl og vilt under oljevernaksjoner, som jeg synes i sum godt dekker strategiens fokus på felles og oppdatert informasjon for miljøvurderingen. Og så synes jeg den presentasjonen om NOFOS strandkartlegging sjekker godt i forhold til det å oppnå bedre verktøy til deteksjon, måling og kartlegging. Og så tenker jeg også å nevne den presentasjonen om Sjåland Kosfera i forhold til det å oppnå felles digitale løsninger og mer tilgjengelig og brukervennlig kunnskap. Ja, jeg tror jeg stopper deg der. Det var jo tre eksempler, og det du refererte til var jo de delmålene som finnes i strategien. Så hvis vi går fra planleggingen av programmet da, til gjennomføring, er det noe spesielt du har bytt deg merke i dag? Du har jo fulgt sendingen. Ja, det er jo veldig mange ting, men jeg tenker det som jeg ser, det potensialet som jeg mener ligger i det med fortsatt videreutvikling av felles digitale og teknologiske løsninger. Dette med bruk av droneteknologi, kunstig intelligens og så videre. Og så var det også nevnt fra Hane, dette med et felles beslutningsstøtteverktøy som sikrer bedre samhandling mellom de ulike aktørene som vil inngå i en oljeversjon. Det synes jeg er virkelig interessant å tenke videre rundt det. Og så finnes det også den sammenhengen som det er mellom skett som et eget verktøy og fag, som inngår som en del av en helhetlig prosess rundt det med å gjennomføre en strandrensaksjon. Det synes jeg også var veldig interessant. Ja, men vi kommer litt tilbake til deg, Rune, for jeg tenkte jeg skulle introdusere neste gjest i panelet. Det er jo Kjell Jødestøl fra Miljødirektoratet. Denne konferansen handler jo om framtidens oljevern. Og siden det for tiden pågår arbeid med en ny kravstilling for oljevernberedskap, i første omgang for hav og kyst, så vil jeg utfordre deg, Kjell. Er det mulig å se inn i glasskulen for oss og si noe om hva man kan forvente?
Ja, bare først si at det var veldig mange interessante innlegg her nå, og det med droneteknologi og maskinlæring, veldig spennende. Og jeg for min del ser andre anvendelsesmuligheter for det, så jeg håper det skal komme tilbake til det senere. Når det gjelder kravstilling, så vårt mål å prøve å forenkle arbeidet med kravstilling ved at vi standardiserer informasjon som skal ligge til grunn, og gjøre analysearbeidet enklere. Vi mottar jo veldig mange beredskapsanalyser som ligger til grunn for vår kravsetting. I tillegg til gjeldende forskrifter så gir vi tillatelser med vilkår og krav til beredskap, og de retter seg mot enkeltaktiviteter og felt. Men vi har under vurdering om det er mulig, om det finnes andre alternative måter å sette krav til beredskap på. Og da tatt med hensyn til at operatørene har jo tross alt et felles beredskapsapparat som de aldri trekker på, som operasjonelt ivaretas av NOFO. Noe mer konkret om hva som ligger i fremtiden, det kan jeg ikke komme inn på nå. Nei, men det høres jo spennende ut med større fokus på områder og ikke enkeltaktiviteter. Det du kanskje kan si noe om er tidshorisont. Kan du si noe om det på arbeidet, eller er det umulig? Det er litt vanskelig å si akkurat nå. Vi er avhengig av en god dialog med operatørene, og at vi kan jobbe frem dette i fellesskap. Og det får nesten ta den tiden det trenger. Ja, ja, men fint. Stopper deg litt der selv, fordi du nevner jo standardisering, og da tenker jeg at det passer å presentere deltaker nummer 3, som er Eirik Langeland, daglig leder av innovasjonsklyngen Norska Clean Oceans. Eirik, du hørte Kjell nevne muligheter for større grad av standardisert informasjon. Og det er vel interessant for deg, fordi Norska-klyngen har jo i vårt levert en rapport som har avdekket flere områder hvor økt standardisering og samordning kan gi et bedre oljevern. Så det jeg lurte på var om det er noe der som er spesielt relevant i forhold til det vi har hørt i dag, som har handlet om stranda. Er det noen av de anbefalingene som er spesielt relevant for strandsoneberedskap? Ja, det vil jeg si, Ingvild. Rapporten du nevner, den kom jo fra et forprosjekt, der også Kystverket og NOFO pitchet godt inn. Og Equinor også var inne på styringssiden. Og målet var jo blant annet å avdekke og spesifisere behov for forbedring innen oljevern, og områder innen oljevern med særskilt behov for standardisering. Og det er et anbefalinger der innen tre kategorier. Det er beredskapsbygging, operasjonell beredskap og teknologi og materiell. Og hvis det er to anbefalinger som berører det vi har diskutert i dagens forum, så vil jeg trekke fram det første som ligger under beredskapsbygging, og som kanskje treffer på det som Kjell også var innom, nemlig standardisert dimensjoneringsregime for strandrensning. Altså, det handler om å skape mer enhetlige og transparente forutsetninger i beredskapsdimensioneringen. For det gjøres i dag etter ulike modeller og nøkkeltall, og involverer privat, kommunal og statlig beredskap, men ofte de samme ressursene. Så det vil være hensiktsmessig med en felles metodikk på dette med utgangspunkt i eksisterende materiale fra blant annet NOFO og Kystverket. Den andre anbefalingen ligger under kategorien operasjonell beredskap og er kalt standard for fastsetting av renhetskriterier, altså like metoder for å definere hva det er som er rent nok. Og her ser man for seg at kanskje en forlengelse av strandrenserhåndboken kan definere de kriteriene innenfor ulike strandmiljøer. Og et eksempel på et sånt behov så vi kanskje hos IUA-ene under den strandaksjonen som ble streamet direkte tidligere i dag. Stopper deg der, Eirik. Jeg har jo vært en del av arbeidet selv, og jeg vet jo at det er 21 anbefalte tiltak der. Og det kan jo bli litt sånn overveldende for folk da. Så jeg lurte litt på om du kan si noe om hvordan man griper dette fatt videre. Er det en plan på det? Ja, det er i hvert fall en retning. I praksis er det jo 20 tiltak da, fordi at den ene og siste anbefalingen, det er å organisere standardiseringsarbeidet gjennom Standard Norge. Så det er jo mer en metodisk tilnærming. Men
Jeg tror vi kan realisere alt vi vil i den planen, men vi må prioritere, og vi må ta tiden til hjelp, eller spise elefanten i passende stykker, som det gjerne heter. Vi er jo i ferd med å etablere en arbeidsgruppe som skal jobbe fram en anbefaling til samarbeidsforum. Og jeg ser for meg at de anbefalingene vil ha flere retninger. Noen tiltak har allerede klare og entydige eiere som kan ivareta arbeidet selv. Noen vil kanskje kreve egne kommittéer eller prosjekter, og noen vil egne seg for å samles i et standard Norge-forløp. Så jeg tror at flere av de anbefalingene bør kunne arbeides med parallelt. Ja, da får vi se om det blir fokus på tiltakene som gjaldt strand først, eller hvordan den veien blir. Det bringer meg jo egentlig over til vår siste gjest i panelet, Steinar Gyltnes og Kystverket, for du er jo også en del av oppfølgingen av dette standardiseringsarbeidet. Stemmer ikke det, Steinar? Jo, jeg har følt arbeidet fra starten og bidratt inn i styringsgruppa sammen med blant annet Erik. Så det er klart at vi i Kystverket ønsker å følge opp de funnene som er gjort, både innenfor standardisering og samordning. For det av de 20 punktene som ligger der som anbefaling, så er det noen som er kanskje enkel å gjøre noe med. Andre vil kreve både mer tid og godt samarbeid mellom de partene som jobber innenfor oljevernfamilien. Men det er i hvert fall sånn at jeg mener at statlig samarbeidsforum for oljevern, det er rett forum for å jobbe videre med dette standardiseringsteamet, dette standardiseringstemaet. Så prioriterer de funnene vi ønsker å jobbe med. Ikke spise hele elefanten, som Erik sier, men ta den i passende biter. Jeg vet ikke om elefanten har gått en gang, men vi skal jobbe med dette. Ja. Vi ønsker å bidra fra Kystverkets side. Ja, og det vil nok komme nye muligheter for å diskutere dette på fremtidige konferanser. Det har jo vært en rød tråd gjennom de to foregående versjonene av denne konferansen her. Men jeg ønsker å ha litt fokus på strandsonen og det som vi har vært innom i dag. Steinar, kan du trekke frem noe som Kystverket gjør for å imøtekomme utfordringene på stranden? Altså en eller to eksempler på hva som pågår eller skal settes i gang? Ja, det er i hvert fall sånn at vi har startet et arbeid, refereret til det som hun presenterte fra McGill University rundt det med bioremediering. Vi har jobbet en del med det i lab, kolonneforsøk på hvordan man kan, jeg holdt på å si, gjødsle et oljeutslipp for å se hvordan vi kan fjerne et oljepåslag mest mulig skånsomt. Så det med bioremediering har vi satt i gang allerede et par prosjekter på. Det blir slept ut, eller lagt ut, olje på Svea i 1997. Det er mange år siden. Og for 3 uker siden så var vi sammen med SINTEF oppe for å hente ut oljeprøver av det utslippet, for å se på hvordan nedbrytingen av olje av den olja har skjedd over tid. Så det er en del av det. Og så vil det jo være i morgen en workshop på det med bioremediering som dras fra SINTEFs side med bistand fra Kystverket. Og så håper jeg det er mange andre som har meldt seg på den workshopen for å se på hvordan vi kan jobbe videre og komme videre med denne metoden inn mot strandrensearbeid. I tillegg så jobber vi, og vi har jo jobbet egentlig i 10 år med å få til et test- og treningssenter for å teste ut både å trene og jobbe med teknologiutvikling innenfor kulde, men også innenfor strand. Og som dere så på en tidlig presentasjon her i dag, så jobber vi jo med å få til et kuldetesthall med liten innebygd strand som man kan bytte ut forskjellige strandsubstrater og 4 utendørs strandsonebassenger, hvor vi skal både teste utstyr,
trene innsatsstyrka for å bli bedre og mer effektiv innenfor for akuttfasestrand og strandrensing også. Ja. Så det er i hvert fall to, bioremediering og test- og treningsfasiliteter. Ja, og det jeg tenker på da er jo at du nevner workshop i morgen på bioremediering. Det er du også på Fiskebøl. Og så har Kystverket tatt initiativ til flere andre temaer på workshopen. Kan du si noe om det? Hva er tanken bak det? Det er ikke sant. Nå er vi jo samlet. Jeg klarer ikke å se hvor mange som er på akkurat her og nå, men vi ønsker jo å invitere til dialog, diskusjon rundt de problemstillingene som har vært diskutert i dag, blant annet. Det er sånn at det krever både diskusjon og dialog og samarbeid mellom både statlige etater, kommuner, IUA, oljevernprodusenter, operatører, for å komme videre innenfor oljevern i stort og grovt. Så derfor så har vi jo et klart ønske om å få til denne diskusjonen i disse workshopene. Og at vi bidrar sammen aktivt med å se på hvordan vi kan komme videre. Så kan jo statlig samarbeidsforum FoU Oljevern gripe fatt i en del av det som kommer fram, og ta tak i det i det videre arbeidet. Ja, og til deltakerne da, så er det jo 6 ulike temarom i morgen som dere har valgt imellom. Og det blir jo litt nysgjerrig på panelet her da. Rune, hvis jeg kan få hente inn deg. Hva er det du har valgt, i morgen, og hvorfor? I morgen skal jeg være med på det som går på revisjon av læreplan for opplæring i håndtering av akuttforurensning. Og litt av bakgrunnen for det er jo at jeg synes det er viktig at man har kontinuerlig fokus på forbedring og tilrettelegging for opplæring, trening og øving av beredskapsorganisasjonen. Og jeg håper at det også kan være relevant å få inn på en måte operatørperspektivet i diskusjonen i morgen. Og så er oppdatering av læreplanen også en del av forprosjekt standardisering, som han Erik nevnte tidligere. Forrige versjon er fra 2010, og det er noen år siden, så det har jo skjedd mye kunnskapsutvikling siden den tid, og det er også viktig å få det tilgjengeliggjort for opplæring og trening. Så vet vi også at det skjer veldig mye nå. Vi har ny brann- og redningsskole, og det er jo også viktig arena for å gjennomføre opplæring og trening. Så det er mye som skjer på det området. Ja. Kan du høre med en av dere andre da? Eirik, for eksempel, har du valgt det samme, eller er du på en annen? Jeg skal til S-Cosva-workshopen, rett og slett fordi at jeg er interessert i og opptatt av hvordan vi kan støtte verktøykassen vår med enda flere og bedre digitale verktøy. Ja. Vi kan bare bli flinkere og mer effektive til å ta de rette beslutningene når det kreves, og dette er et eksempel på et verktøy som jeg håper kan bidra i den retningen. Ja, det blir spennende å se resultatene etter diskusjonen da. Nå er det jo mange av de tingene vi burde snakke om i morgendagens workshop som vi ikke rekker da. Det er jo et stort tema, kyst- og strandsoneberedskap. Så det blir jo utvilsomt mat for flere konferanser fremover. Og jeg lurte litt på om jeg kunne utfordre deg, Kjell, til å si noe om hvilke behov du ser for deg at bør løftes og jobbes med fremover, som ikke er tatt opp her i dag. Eller en ting som vi har diskutert mye over tid nå, det er det med disse nye oljetypene, voksrike oljer, oljer som danner høyviskøse emulsjoner. Og vi ser at det kan være utfordringer med å kunne håndtere de i kystsonen. En ting er det med innringing og opptak med lenser og skimmere, men så skal de også da håndteres videre, avhendes til mellomlagring, og avvendes videre til land for levering som avfall. Der ser vi at vi kanskje trenger å jobbe videre. En annen ting er de fartøyene vi har for operasjon i kystsonen, altså da mer på sjøoperasjoner. De har begrensninger i forhold til nattemørke og en rekke andre forhold, så det som kan bidra til å gjøre de øke operasjonsvinduet for de systemene i kystsonen, det ser vi at vi bør prøve å ta tak i.
Vi har vært inne på det med plast, og hvis et oljeutslipp skjer offshore, og det ankommer kystzonen, så vil det nok ikke bare være olje eller emulsjon som ankommer. Det vil nok inneholde en del, god del andre ting også, så det er ting vi bør prøve også å belyse. Ja, det høres ikke ut som vi blir arbeidsledige med det første her, så det er jo veldig bra det. Men jeg ser at tiden går, så jeg tror jeg må runde litt av. Så jeg tenker at nå på tampen da, så vil jeg gjerne høre fra alle fire, 15 sekunder hver, hva er det som må til for at samarbeidsforumet skal klare å bidra til en god utvikling av norsk oljevernberedskap? Og tiden går, så er 15 sekunder hver. Da begynner vi med, ja, vi holder oss til Kjell, vær så god. Det vi ser som viktig er at samarbeidsforum kan være en arena for åpen diskusjon, hvor vi kan utveksle kunnskap og erfaringer, sånn at vi kan bidra til en koordinert prioritering av innsatsen der hvor skoen trykker mest, uansett hva det måtte være. Prosesser, organisering, bedre dokumentasjon og så videre, eller utvikling av ny teknologi. Vi må ha en åpen diskusjon. Åpen diskusjon er sagt. Rune, neste. Ja, jeg tenker at det er viktig at vi fortsetter den åpne og gode dialogen som vi har etablert mellom myndigheter, industri og relevante fagmiljøer. Da tror jeg vi har de beste forutsetningene for å oppfylle både formål og mål med samarbeidsforum. Ja, takk Rune. Eirik, ja. Hva tenker du? To ting. Støtte praktisk innovasjon. Og ikke minst støtte arbeidsgruppen som skal jobbe videre med standardisering da, ved å gi tydelig retning på arbeidet og prioritering. Ja, og da gjenstår det bare Steinar da. Hva tenker du? Jo, vi har vel laget til en FoU-strategi hvor vi skal ha satsningsområder på kyst- og strandsone, på deteksjon og kartlegging, vinterisering av oljevernutstyr og kunnskapsgrunnlag. Og så må vi jo finne ut de tiltakene, de prosjektene hvor vi kan samarbeide, og ikke minst finansiere det sammen for å komme et steg videre. Så samarbeid er viktig, og så må vi faktisk gripe fatt i det og fysisk gjøre noe med det. Ja. Tusen takk til alle fire. Det var det vi rakk av innspill fra dere. Så da gjenstår det egentlig bare for meg å sette over til Hans Petter Mortensholm og Kystverket, som får dagens siste ord. Vær så god, Hans Petter, når du har koblet deg opp, så kan vi prate. Og mens han kommer på, så kan jo jeg si at det har blitt bedre forhold for oss utover dagen, så når vi avslutter nå, så tror jeg dere skal kunne se ganske fine bilder når dronen letter. Der har vi fått inn Hans Petter. Hører du meg? Ja, jeg hører deg fint da, Ingrid. Hører du, Ingrid, hører du meg, eller? Yes, så da skal du bare prate i vei. Ja, nei, men tusen takk. Da vil jeg jo egentlig si tusen takk da, for at jeg får lov å avslutte seminaret. Jeg synes det har vært utrolig spennende å få lov å sitte og følge med på mange av de gode presentasjonene som har vært i dag. Jeg synes også, og kanskje sånn spesielt som jeg synes var veldig interessant, var blant annet all den dataen vi kan hente inn via SeaTrack og SeaPop, i og med at sjøfugl er en såpass viktig faktor når det gjelder miljørisiko. Slik at det arbeidet det blir spennende å følge med på videre når vi får enda mer nøyaktig data med installering av GPS på fugl. Så det blir veldig spennende. Så er det jo en utfordring da. Vi kan kanskje si at egentlig takk og pris. Men vi opplever jo stadig vekk at det er færre og færre hendelser, slik at andel ansatte vi har i Kystverket som har erfaring fra å stå i fjæresteinene med olje og alt det innebærer,
det blir færre av våre ansatte som har den erfaringen. Og det tror jeg nok kanskje blir viktig, fordi jeg tenker at det er ikke et spørsmål om, men det er bare når vi står med en ny hendelse. Så må vi bruke den erfaringen og bruke den anledningen også til å la andre aktører innenfor oljevernfamilien i Norge få lov å ta del i den kunnskapen man innhenter seg gjennom hendelser, men kanskje også tilrettelegge for at flere kan få delta når vi har reelle hendelser. Fordi det er jo slik at det er felles verktøy og felles, altså tilgjengeliggjøring, som er et av hovedtemaene gjennom det statlige samarbeidsforumet, og ikke minst i seminaret som vi har her. Så er det jo slik da at Kystverket har sine interesser og sitt område som er enda bredere enn bare oljevern. Men det vi ser er jo det at den grønne omstillingen for fartøy, den går sakte. Slik at det her med risiko for oljeutslipp fra fartøystrafikk, den er også relevant om 30-40 år. Det er ikke slik at skipstrafikken går på andre energikilder, altså den vil gå på andre energikilder, men olje vil fortsatt være en viktig drivstofftype i mange, mange år fremover, slik at oljevern, det vil være viktig i mange, mange år. Så er det jo slik at vi jobber mye med å etablere eller planlegge da, for et test- og treningssenter på Fiskebøl. Det jeg er opptatt av, og det som jeg håper vi kan også få bruke tid på, er det at vi er nødt til å bygge et test- og treningssenter som kan tilfredsstille de behovene vi har i fremtiden, også innenfor oljevernberedskap. Det er viktig. Og så er det jo slik da, nå nærmer vi oss siste del av dagen i dag, så jeg vil jo bare egentlig få lov å takke alle de som har bistått og de som har gjennomført den sendingen. Jeg er kjempeimponert og er veldig takknemlig at det er flere enn bare meg som har slitt litt teknisk i det man skal koble seg på. Det var veldig fint å se. Og så vil jeg takke sånn som Berg-Hansen, Ingvild, Øyvind og Vivian i Kystverket som har lagt ned masse arbeid med det her. IUA, Lofoten og Vesterålen, Tidepoint som har bistått med dronen i dag. Og ikke minst Miljødirektoratet, IUA Lederforum, NOFO, Equinor og Vår Energi. Jeg synes det er kjempeimponerende. Så er det jo slik da at vi ønsker å se på miljøavtrykket. Hvor vi tenker at vi gjennomfører annet hvert år, fysisk og digitalt seminar. Til neste år blir det fysisk seminar. Vi ønsker å holde Forum for fremtidens oljevern i nord, i Svolvær. Slik at jeg håper dere kan sette av uke 36 for et fysisk seminar. Og så vil dere få tilsendt et evalueringsskjema for de av dere da, som ønsker å spille inn relevante temaer. Bruk den muligheten når dere får evalueringsskjemaene. Og så ikke minst, jeg synes jo det er kjempegøy at vi kan få lov å gjennomføre et digitalt seminar fra fartøy Ove Skomvær. Det synes jeg er kjempebra, så jeg har lyst til å takke skipsfører Jonny og resten av mannskapet som har satt av dagen i dag til å være plattform og bistå også Kystverket med å gjennomføre seminaret. Det er vi utrolig takknemlige for. Så da vil jeg bare si til slutt, takk for en utrolig spennende dag. Jeg gleder meg til workshopen i morgen, og jeg håper at det kan bli mange gode diskusjoner og mange gode ting som vi kan ta med oss videre fra de workshopene inn i det arbeidet som vi gjør innenfor oljevernberedskapen. Så da vil jeg si takk for meg i dag, og at vi ses i morgen.